Jeg synes den kolleksjonen her viser en litt annen side av Ugi Australia enn folk flest vant til å se. Det vinter og kaldt ute, og vi viser Spring Summer 2012, men allikevel så har de klart å få en god summer feeling. Så det bra. Hvilken modell, UGS-modell, var det som slo han best i fjor? I fjor var det en som het Adirondack, og det en scooterstøvel, for å kalle det, en litt sånn kanadisk snørestøvel med Vibram-såle og altså en teknisk god vinterstøvel. Mm. Hva tror du med det som vi har sett i dag da, på visningen, hva tror du kommer til å slå han nå? Jeg tror jo at klikklakkene, eller de flip-flopsene som det heter, det vanlige klikklakk med pels på, det jo en modell som i ferd med å jobbe seg inn som Mener en sånn... Mener du flip-flopsene da? Fluff-flip-flop, så det er en flip-flop med pels på, rett og slett. Ja. Det ser ut som en gimmick, men det klart det lunere på sommerkvelden å sitte med sevepels under solen enn bare vanlig gummi. Så det jo en sånn som i ferd med å bli en basisvare. Og så det kileheler... Ja, primært kileheldene har vi fått veldig god respons på. Ja. Tone, hva synes du om visningen? Jeg synes det var veldig fint. Man blir bare veldig glad å se på flotte gutter og jenter som er klar for sommeren. Jeg bruker UGS mest når jeg skal være komfortabel. Når jeg skal bare gå ut og ha det digg. Vi har laget en Tina Bettina-film som kommer neste år, og der går vi utelukkende i UGS. Jeg har jo gått i UGS-sammenhengene i en måned i fjor, hver eneste dag. Og problemet var å finne, jeg har jo størrelse troll i sko, altså 48, så de måtte imagine the cock.